Det første som er fint å gjøre med kart og kompass er å orientere kartet slik at opp viser mot nord. Da tar jeg frem kompasset og legger strekene i kompasshuset parallelt med de blå strekene på kartet. Så roterer jeg kartet slik at kompassnåla ligger inne i nordpilen i kompasshuset. Da viser opp på kartet mot nord. Når jeg har orientert kartet slik at opp peker mot nord, så vet jeg at den siden som går den veien i virkeligheten, går den retningen også på kartet. Her stemmer det med at det går nedover stien der, med høydekurvene som viser at det skal gå nedover i kartet. Da vet jeg at jeg er på rett sted. Her ser vi at stien går nedover mot Oslo. Dette vises på kartet i form av høydekurver som er i brunt. Når høydekurvene er tett sammen, så er det veldig bratt. Og her, hvor det går slakt nedover, så er de lenger unna hverandre. I dag kan det hende at det regner, og da er det fint å ha en kartmappe. Kartmappa holder kartet tørt, og passer på at det ikke blir ødelagt. Nå står jeg på like ved Sognsvann, og jeg vil ta en kompasskurs opp mot Vettakollen. Når jeg skal ta en kompasskurs, så legger jeg kompasset slik at det danner en lineal fra der hvor jeg er til der hvor jeg skal dra. Så roterer jeg kompasshuset slik at de røde strekene inni kompasshuset er parallelle med de blå strekene på kartet. Så kan jeg rotere kompasset slik at kompassnåla ligger inni kompasshuset. Da vet jeg at jeg skal i den retningen.